Det er urolige tider. Jeg liker ikke det her. Håper for Guds skyld at sjøen er rolig. Men heldigvis sa min mann godt kjent i farvannet utenfor Losa. Men stakkars Rudolf, han kommer til å bli redd nå. Mamma, hva er det som skjer? Ja, men er pappa med på dette her? Har du sjekket med han? Hvor er han? De har ikke så forferdelig sint hun er på brikka. Så det går bra. Pappa har vært på kapertog før, og han er forsiktig. Men mamma! Men jeg lover deg, han kommer til å komme hjem. Ja, men... Det går bra. Pappa vet hva han gjør. Men... mamma da! Det går bra. Smaker fortreffelig med en kopp kaffe. Isn't it? Yes, it is. Ever good. Fru Ellen Margrethe. Jeg lurte bare på om de har vært hos skredderen i det siste. Åh, kjære Edvard min! Den nye silken han har fått er helt fantastisk! Åh, silke, ja! Jeg tror det kom med en båt fra Asia! Kanskje den silken går an å sy kjole av til min eldste datter? Oh. Hun skal nemlig snart på sitt første ball. Fru Ellen Margrethe,
Margrethe, hvor ligger Asia? Å, kjære Edvardine. Det vet jeg ikke riktig sikkert, men jeg tror nok et godt stykke øst av Langøy. Ja, ja. På meg så rank og flott, en forretningsmann som Norden, ja, jeg eier dette slott. Vi lønnene på huset, her bor vi alv og kott. Bare se på alt vi eier, vi har rikt og vi har mått. God aften, herr Gabriel. God aften selv. Jeg har med meg et kaperbrev i kveld. Nå ja, hva tenker så kapteinen om det? Jo, jeg tenker at det ventede engelske skip nok har verdifull last med seg. Høres meget bra ut. Jeg har fått med meg noen dyktige karer til nattens kapring. De vet hva de går til. De har vært ute i kapernatt før. De er klare til å slåss og vil gi alt for å bringe verdier tilbake til dem og Farsund, herr Gabriel. De må ha lykke til. Jeg stoler på dem, herr kaptein. Forresten, en ting til, herr Garvey. Det er kommet meg for øre at jeg venter det engelske skip har viktige dokumenter ombord. Da må de, herr kaptein, gjøre alt som står i deres makt for å få tag i disse papirene. Er det forstått? Ja da. Jeg skal gjøre så godt jeg kan. Da byr vi farvel. Farvel. Hva foregår, herr Gabriel? Det er et nytt kapertog på gang. Så spennende. Da blir det mer mynt i kassa. Forhåpentligvis, forhåpentligvis. Stopp i stedet. Klart.